Zafeiris strålende gjort. Og fordler ballen, andre blad. Fernandes to, tre ganger. Og så blir han tatt. Oi, den er stygg. Og den er jo unødvendig, egentlig. Derfor han setter inn den siste taklingen. Det er lekestue, deluxe. Se på dette han her. Han driver med noen idrett av og til, og så er det en stygg nedsparking.